Da går jeg like ut da. Da har vi atter en ny dag, og vi sier farvel til Ottersen Crib. Det har vært to fine dager. Tre dager. Det jo nesten gått tre dager. Langhelg da, så... Ja, og tiden har gått veldig fort. Og nå skal vi tilbake igjen til Moss. Vi var jo gjennom der hin dagen. Ja. Og så skal vi sjekke ut... Det blir vel en Supra, og kanskje en Miata også, eller så, muligvis. Ness Supercars heter garasjen. Ness Supercars sin garasje. Og hvis dere følger med på Joakim Ottersen, så har dere sett han, som også heter Joakim. Ja, han heter CH da. Ja. Så det er Joachim. Joachim. Det heter Joakim begge to da. Ja, Joakim. Joakim. Ja, vi tenkte vi kunne gå og kikke det på de bilene på min kanal også. Det hadde vært litt gøy, sant? Ja, ja. Helt vilt. Da stikker vi. Vi stikker. Vi beiler. Kan jeg sitte på så? Nei. Det? Nei. Det må diskuteres. Nei, det blir litt voldsomt, tenker jeg da. Så... Yes! Sure! Du har ikke uten meg i den gærne bagens. Nei, ok, da har du skapet sitt på. Det går fint. Ja. Det ble godtatt i dag også. Så lenge du viser meg veien til Moss. Så skal jeg slippe meg i Jødemarka, så stikker den av. Du hørte så luka var oppe. Nei, det er bare like ting å flappe tilbake da. Jo, den er åpen. Ja, det er sant. Jeg trodde jeg bare hadde fått spoiler, jeg. Jeg synes jeg hørte den drev og lagde lyd. Hvorfor er luka åpen? Kommer bussen på toppen der borte. Det er bare, det er luka igjen. Er det Karens vei? Ja. Karens vei. Karens vei. Her skal vi ikke inn. Det heter Karens vei her. Klar for Ness Supercars. Ja, jeg er klar. Ja. Jeg er veldig klar. Jeg er ikke så veldig klar for å kjøre i 8-9 timer hjem etterpå, men... For da skal jeg hjem etterpå etter hvert innom det. Og så skal jeg tilbake og ta ferie tilbake igjen til andre siden. Ja! Jeg skal jo til andre siden jeg også, men Men enda lenger, jeg skal til Vestfold, jeg skal til Vestlandet. Ja. Begge to skal vest, men ikke like langt vest. Da er vi fremme. God dag. Hallo!
Der det to kameraer. Ja, nå det. Nå det bare litt mye, kanskje. Syk på. Får vi komme inn nå? Ja. Det så hyggelig, da. Ja. Bare ikke. Ja, ja. Og ungene der, som sitter og ser på. Se her, ja. Ja, ja. Du ser litt, da. Ja, det rydder jeg her. Smule. Montert innledning av løftebokene oppe. Ja. Ja. Lyd og alt sånt man monterer, så nå er det neste. Nå er det med saninen som er neste. Bare kaos sist. Den kroken der var bare stopp. Ja, det var bare ute her. Ja. Vi måtte jo kjøre rundt sånn. Men nå har vi... Vi har fått låne lager ved siden av, så vi har en som begynte å leie der. Fordi han likte hva vi gjorde her. Ja, kult. Så det bra. Tanken jo også å bygge skikkelig en sånn Fast & Furious garasje. Med ordentlig... Altså, få bygge opp en trapp her. Ha en sånn sosialt område på toppen med bad og... Kjøkken, sitteområde, lager. Prøv også å lukke da, så det blir sånne glassvegger ut. Så når vi sitter og ser på gutta som jobber her nede, så de går på og slapper når det er vanlig å ha litt meats ut og... Ja, kult. Få til et sånt, sånt samlingspunkt da. Det har det blitt allerede. Det jo mange folk som er her hele tiden. Samme folk kommer jo opp hit og griller og bare henger liksom. Ja, kult. Det var det jeg ville da. Det å ha et sted å skru på den her, elsk-hat-forhold bilen jeg har utenfor. Ja. Den bilen nå er helt nydelig også. Okay. Nå har jeg mappet den ned, så nå har jeg ikke noe problem på den egen. Det er egentlig... Ja. Den er perfekt. Ja, den er i god stand, men det er treplata sinterklutsj. Med lett av svinghjul. Ja. Det hørtes veldig gromt ut når jeg kjøpte den. Ja, det gjorde jo det, men... Kjør i kø i en time du, med denne greiene her, så har du krampet fra her til helvete. Passer bra til dragsterbiler og banebiler. Ja, du hørte, du hørte jo det, da. Så får du ikke jalladekk i den størrelsen, eller? Nei, den bryr du bare. Sånn der, hva kan du velge av Michelin, Toyen eller Pirelli? Det er jo ikke akkurat ja. Billig, eller? Det er ikke det billigste. Har du noe sånn mellomklasse? Nei. Da må du gå ned til 2,75 med i bredde. Jeg bare, ja, men det... Toyo er ikke så ille som Michelin og... Nei, jeg tror det var Toyo jeg bestilte meg. Ja, helt sikkert. Fortell om bil, sånn generelt da. Ja, ja. Det er bil... Ja, du kan mye om den. Den har vært mer i bok enn noe annet de siste to årene. Jeg hadde en som skulle bygge noen til manuell for meg. Ok. Og han synes det var veldig stas at jeg bare vipset han penger hver gang han trengte noe. Så han utnyttet det litt mer enn han burde. Så brått nå så sitter du med ECU og forsterket mellomaksjel, større clutch, større dyser, oppgradert fuelsystem. Større intercooler. Bare intercooleren kostet 25.000. Fy faen. Den er jo en grombil, da. Ja, ja, ja. Men nå er den... Han er safe-mappet. Så den... Jeg skal ikke si hvor mye hester, den er gjette. Det er en sikker... Det er hemmelig, hemmelig tall. Det er sikker, han ryker ikke. Nei. Han ryker ikke. Ja. Da kan det, da kan det for at det kjørende godt stykker ut. Ja, det er også... Så er den faktisk innenfor på utslipp og sånn også. Det er jo helt vilt. Det er moro. Det er gøy, da. Så kan vi prøve å sitte på en runde, hvis vi vil det. Ja, gjerne det. Vi får høre en start-up, da. Å, den har jeg et masse videre av. Det er sånn at den har blitt mappet, da. Ja, det har ikke gjort den, da. Vi har lettstartet enn siste. Ja, hopp inn i jomfru. Jeg hopper inn, jeg hopper inn. Da får vi prøve å sette oss inn da. Ja. Litt skitt da, vi skal ta en overholding. Vi skal ta på klistermerket og sånn etterpå. Så skal vi ha fotograf og full rulle for tur. Ja, stilig. Det er jo... hva er det man kaller det? Ikke soltak nødvendigvis, men... Takk. Taket ligger baki, så... Det er litt lyd i kassa på, men den er godt opp litt av lager og sånt på. Men ja, okay. Den er, med mindre jeg skal ha 1000 hester på hjula, så... Ikke nødvendig å... Det er ikke noe farlig, så jeg plager meg ikke, for det blir borte med en gang du kommer litt opp i hastighet. Så ja. Ny turbo, ny intercooler, ny... Ja, jeg hadde jo turboras, og jeg rett før jeg skulle mappe bilen. Uff. Så... Nå hadde jeg nesten lyst til å bare døtte bilen ut for å støtte stup, og dette takket meg, kan jeg si sånn. Oh.
kan känna det utan att köra själv en gång. Det är ju helt observation på när blivit efter jag fick mappa på nå. Är de helt annat än han var för han gick så ojämnt på hastigheten ut. Ja, okej. Okay. Sen bara kapsen lättar av. Men jag går väldigt när du är gitt och sånt, så är det ganska roligt och fint så är det. Ja. Det är inte någon dreglig bil att köra längre. Han var för mappingen och med den andra klutchen så var det sån där uansett vilken tempo jag körde den dag, där kommer Joakim. Ja. Hela tiden liksom. Ja, det är liksom han är överraskande liksom jävn när du ja, det är på tomgång och när du kör sån rolig liksom. Ja, han är Det är 93-modell også, men det er jo gammel bil. Du kjenner det. Det er en ordentlig god gammel bil også. Så det alt er analogt. Driter du deg ut, så er det din skyld. Det er liksom ingen sensor eller noe sånt som sier at dette er... alt er interiør og sånn er jo custom på denne bilen her også. Det ser du kanskje med Toyota, skjeden og årsensheten og... Ja. Alt med knappen her er jo egentlig opprinnelig plastikk. Der har blitt smitt av en I Australien. Men ser de sånn ut originalt? Nei. Nei, altså, de alt bestilt og kjøpt spesifikt. Det her også jo, var jo sånn plastikk. Interiør, alle rundingene og alt egentlig satt på etterpå. Det kult. Men før, på den gamle turboen, så hadde jeg sånn blowback på turbo, så du hørte plystrelyden, den savner jeg litt. Men jeg vet at den, det nok en av grunnen til at turboen rasa. Ja, ok, ja. Men altså, den var til 20 år da, så... Ja, 20 år, ja, ok. Ja. Ja. Så, det litt... Men litt sånn hissig kjøring, så det, kan jo jeg egentlig si det ganske bra. Ja, det bare så sjukt irriterende når den ryker. Når det først ryker, ja. Turbo ikke ofte så veldig billige, egentlig. Nei, altså, jeg monterte jo en ny turbo I bakhånden min da. Ja. Jeg hadde et kjøreoppdrag på lørdagen, og turboen røk på onsdagen. Oh. Så jeg kjørte til Ørje på natta fra Moss. Det en halvannen time bil herfra, midt på natta. Hentet en ny turbo, kjørte hjem igjen. Ville ikke teve bilen, så jeg tok da og begynte å skru I bakvården. Okay. Var da, jeg skulle hente fyren klokka ett på lørdag, og jeg var ferdig halv ett med siste volten. Satt seg ikke, jeg hadde ikke prøvekjørt eller gjort noen ting, og så bare, ja. Let's go! Yes! Jævlete! Nå har jeg blitt veldig vant til elbil, men... Men det liksom, og stillheten med det, men det noe eget når du har noe skikkelig kul lyd I bilen. Ja, jeg helt enig. Jeg har ikke på en måte vært så veldig fan av elbil selv, men det jo fremtiden da. Jeg hater å innrømme det, men... Det det nok. Jeg kommer nok til å sitte og ha denne bilen her, I hvert fall 20 år til. Ja. Så bare fortsette å finne ut det litt og sånn, så lenge ikke noe staten tar den fysisk fra meg, så kommer jeg til å ha den. Jeg tror jo egentlig også at når det gjelder alternative drivstoff, kommer sikkert til å komme en gang I fremtiden også. Ja, altså nå det jo moderne ECU på den bilen her nå, så nå går han å få den over på for eksempel etanol, eller altså, ja, ja. Kan han sette den opp på en helt annen måte. Han jo mer drivstoffvennlig nå enn han var. Ja. Så han bruker mindre på mila nå enn når han var automat. Det helt vilt. Så da, han går jo bedre, så mye bedre nå enn han gjorde. Ja. Se på den. Oi, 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 oi. Det gir oss bak, men. Han kommer etter. Ja, det en fabelaktig bil. Og så det så utrolig at det en 93-modell. Ja. Fy flat, ass.
helt sykt. Den här bilen accelererar sånn at det bare mobilen min sklei ut av lommen og havnet i baksetet. Du har liksom de som er veldig glad i å holde liksom biler super originale og sånne ting. Men jeg synes faktisk sånn personlig at når man tar en klassisk bil og en liksom en kultbil eller whatever og så moderniserer det litt. Ja, altså, det synes jeg tøft. Det jo egentlig det jeg har gjort med denne her da. Ja. At ting litt oppgradert sånn i forhold til, jeg synes det deilig å ha stereo og sånn, var liksom ikke vært veldig prioritert, så det noen sånne billige som jeg kjøpte på Ullared. Faktisk. Ullared faktisk. Ja da, så var det sånn der tilbud på Pioneer, jeg bare, ja. Kjør på. Jeg holder på den bilen, det ikke det jeg hører på uansett. Så kjører jeg gjerne uten noe særlig musikk på, med mindre jeg har med ungene og sånn. Ja, ja. Nei, altså liksom, gjør det til ditt eget, og så prøv å få den sånn som du vil ha den. Nå begynner den å nærme seg på meg på denne bilen her. Ja. Jeg har egentlig ikke planer om å gjøre så veldig mye mer med den. Jeg vil ha den sånn at den på en måte er godkjent av... Det er jo til og med katalysator på bilen. Det er jo svært få andre som har. Men jeg synes den går såpass bra at jeg tenker at hvorfor skal jeg drive og tulle med sånne ting? Jeg ja, kan ja, ja. Det, jeg kan få det på papiret i orden da. Ja. Og fortsatt kose meg med bilen, tenker jeg, da er jeg bare enda bedre, i stedet for å sitte og være nervøs hver gang det er EU-kontroll og ja. Tenke liksom på alt dette som man egentlig bare skulle tatt for gitt på en bil som er i god stand. Mm. Så, helt enig. Nå, jeg blir en av få i verden som får LED halos på Supraen foran, med innebygde blinklys. Oi! Ja, det kommer til neste år da. Jeg må sende inn mine og så må den bygge dem om. Ok, ja. Men det jeg gleder meg til å se. Kult. Takk for turen! Jo, bare hyggelig! Det var gøy! Bra, hyggelig at du kunne ta turen også, sånn sett. Ja, absolutt. Du kjørte, da møtte jeg han som hadde importert bilen. Nei! Jo, så han skulle sende originalbilen av bilen. Nei, what? Oi. Jeg eier nummer 4. Det kult da! Ja, det blir kult å se. Jeg er fjerde eieren på bilen. Oi! Ja! Nei, tredje. Tredje, ja. For det en i Tyskland, en gammel mann i Tyskland. Altså, det en i Norge. Originalt. Ja. Så ble den importert i 2000 og... Nei, jeg vet ikke akkurat år, men jeg tror det var rundt 2003 eller noe sånt. Ja, stemmer. Av en som jobber i Toyota i Trøndelag. Det var han som har lakkert om bilen. Oh, så jeg fikk vite det. Og så ble han kjøpt av en i Sandefjord, som igjen kjøpte... Sandefjord, faktisk, ja. Ja, eller Tønsberg Sandefjord. Det er han jeg kjøpte av. Ja. Han får rør ned inn gjennom der, så at lufta kommer inn her nede. Ja. Og du skal ikke ha en sånn lykt som bare er et sånt hull? Så du bare... Det var jo etter å bli litt syr. Nei, nå er det One pair of pants later.
Nei. Hørte dere et stykke unna? Ja, du hørte dere et stykke unna. Det var bare noe, det var tid å ta frem kamera. Ja, ja. Jeg må dessverre fly videre. Ja, hyggelig at dere kom innom. Ja, tusen takk for titten. Jeg kommer gjerne igjen. Ja, ja. Det gjør jeg. Flinger det, så hender det at vi henger her. Da får vi komme oss videre. Da skal jeg kjøre Joakim til Bastøfergen, og så skal jeg kjøre rett nordover. Og gjennom Oslo, og så kjører jeg E16 hjemover. Det tar litt lengre tid, men da slipper jeg fjelloverganger og så videre. Og så er det litt flere lademuligheter, tror jeg. Så da kjører vi hjemover igjen. Da rakk vi ikke å ta frem kamera før Joakim stakk. Jeg kjørte han til Bastøfergen, så han kunne ta fergen hjem igjen. Og så kjører jeg bare da herfra og rett nordover til Oslo. Så stikker vi turen innom Oslo, og så E16 hjem igjen da. Så uansett, takk til Joakim Ottersen. Sjekk ut hans videoer også. Og det har vært en veldig kjekk helg i Tjøme. Og det vi har opplevd ellers også. Hvis ikke du har fått med deg at vi dro til Sverige og dro og testet M5 og så videre, så sjekk ut de forrige videoene mine. Der er det mye gøy. Nå får vi se da om vi kommer oss hjem. Vi måtte jo selvfølgelig bruke litt batteri på å komme oss til Moss og så videre. Og nå har jeg 74%, så vi må sikkert lade kanskje to ganger denne gangen på vei hjem. Nå skal jeg kjøre E16 da, og den er litt lenger. Men da slipper disse her fjellovergangene og alt dette her. Jeg synes den E16 er veldig grei å kjøre. Der er mye ting på veien og sånn, som gjerne ikke er de andre stedene når du kjører over lange fjelloverganger og sånn. Så da tester vi det. Det er litt greit å lære seg hvor ladestasjonene og sånn er. Jeg har jo aldri kjørt på langtur med elbil før, så jeg må jo nesten vende meg til hvor de forskjellige ladestasjonene er, og hvor langt jeg kan tørre å kjøre før på en måte jeg er nødt til å stoppe og lade og så videre. Det er jo sånn spesielt med denne bilen her, er det at når du kommer spesielt under 20%, da lader den veldig fort. Så, og det er jo effektivt når du er på langtur. Så da er det litt greit å vite da, at ikke du kjører forbi en ladestasjon når du har 24%, og så tenker du, ja, men det kommer sikkert en snart, og så gjør ikke det. Da sliter du. Jeg kom frem her i sted med 14%, nei 12% hadde jeg. Og nå har jeg ladet til 82. Det gikk bare, jeg vet ikke hvor lang tid det tok, 30 minutter eller noe sånt. Men tror ikke jeg kommer hele veien hjem. Det er faktisk, det står 330 kilometer der. Og det står at det er 321 kilometer hjem. Men jeg tror det blir litt i drøyeste laget. Jeg kunne ladet bil til 100%, men da måtte jeg sikkert sitte her i hvert fall en halvtime til. Så da kan jeg like så godt stoppe et annet sted også og lade en halvtime. For det er tross alt nesten 5 timer hjem, så det er greit å få en pause til. Så da kjører jeg videre. Det blir digg. Jeg har litt snop med meg fra Sverige, så jeg kan spise på vei hjem.
my freaking god. Vi er fremme, folkens. Og den andre ladingen, den var det ikke noe behov for. For vi er på... ...13% og 5 mil igjen på batteriet. Så... vi hadde faktisk ikke behov for å lade en gang til, og det var egentlig helt utrolig. For det sparte jo meg ganske mye tid. Klokken er 11:15. Men det er litt gøy da. Selvfølgelig. Vi tyner jo den litt. Begynner jo å bli litt varm i trøyen når du tyner den ned på 13%. Spesielt når du er liksom bare halvveis i kjøreturen. For du vet jo aldri om du plutselig må kjøre noen mil til. Så... ja, men det gikk kjempebra, det gjorde det, ikke noen problemer her, og det som er da er at vi begynte med 92% av batteriet i Tjøme, når vi kjørte fra Joakim, så kjørte vi med Bastøfergen da, over til Moss, så var vi der litt, så reiste vi tilbake igjen til Bastøfergen for å hive Joakim av der, han måtte skynde seg av gårde, fordi at fergen sto der og ventet, så han måtte bare løpe, så vi fikk ikke sagt ha det til han. Og så kjørte jeg da opp nordover fra Moss, E6-en, E18 og E16 da, hele E16, hele den rundturen rundt. Og da ladet jeg, da som dere så, i Fagernes. Og jeg sa jeg brukte 30 minutter, det kan være det var 40 kanskje. Det var cirka 40 minutter. Fra og til, cirka 40 minutter. Så det er 40 minutter jeg har brukt av lading i dag. Og, vi har kjørt sikkert i hvert fall gode 600-700 kilometer. Jeg vet ikke nøyaktig, jeg kan skrive det nede. Jeg kan sjekke det på Google Maps, så kan jeg skrive nede hvor mange kilometer det var. Jeg er ganske fornøyd med det. Veldig fornøyd med det, og jeg har egentlig bare kjørt i ett. Det eneste jeg gjorde når jeg var på Fagernes, jeg måtte så sykt på do, satt bilen på lading, gikk på do på bensinstasjonen der, kjøpte en burger, satt meg i bilen, spiste den, hadde en 10-minutt samtale på telefonen med han eldste sønnen min, og så var vel, da var vel bilen allerede på rundt 70%, så da var det bare å vente noen minutter til. Så var han på 80%, så kjørte jeg videre. Så jeg ladet den ikke helt opp på Fagernes heller. Jeg ladet den bare til 82, tror jeg det var. 82%. Så kjørte jeg hjem. Så det vil si at når jeg skal den veien neste gang, så vet jeg at jeg har masse batteri til før jeg kommer til Fagernes da. Så da har jeg sikkert hvertfall, ja, da er jeg kanskje rundt 30% da, når jeg kommer til Fagernes neste gang, og det er jo plenty. Kult. Veldig kul erfaring å gjøre. Jeg har jo ikke kjørt så mye. Vi hadde den ene turen til Stavanger. Jeg vet ikke om den videoen er kommet ut enda. Jeg har ikke redigert den i denne stunden i hvert fall. Så det kan hende at disse videoene kommer ut før den Stavanger-turen til meg og fruen. Men uansett, Stavanger-turen er litt kortere og en del ferger, så den... måte, teller ikke så mye, men nå fikk vi en skikkelig lang tur. Og ja, kult. Veldig kult. Så har jeg lyst til å takke Joakim spesielt, som har vært en super... Joakim Ottersen, som har vært en super vert disse dagene jeg har vært der. Og så vil jeg også takke Quattrojoppe og... og Joakim med Supraen for kule prøvetitter. Ja, kan jeg si det sånn? Ja, jeg tror det. De skjønner hva jeg mener sikkert. Så jeg håper dere har likt disse tre videoene og likt denne videoen. Tusen takk for at dere så på. Husk å like, abonnere og kommentere noe skikkelig fancy med fancy fingre i kommentarfeltet. Snakkes. Ha det. Nå er jeg trøtt.